Klokka har blitt cirka 8 om morgenen, og i dag så er det Rødungen rundt. Et vann som ligger på Sangefjell i Hallingdalen. Det ser ikke så langt ut, men det er faktisk en tur på drøye 3 mil. Starter pent på grusvei som blir litt mer sti, myr. Og så følger vi litt, eller jeg skal følge litt dyretråkk mellom gamle setertun som er... Hallingskarve. Følger stien over Snærfjellet. Ned på andre siden. Det er lettere enn å løpe i skarven. Tilbake igjen på hytta. Jeg har vært rundt Rødungen. Det tok 4 timer og 50 minutter å komme rundt. Og i dag så ble turen 33,3 kilometer, og det var fordi at jeg valgte å løpe stiene ned til Grefsgard. Det ble en liten ekstra der jeg tok til høyre, så gikk jeg opp og så ble det ned igjen. Så det ble en liten ekstra. Jeg brukte 40 minutter lengre på turen i dag. Men jeg synes opplevelsen var bedre i og med at jeg slapp å knote så mye utenfor sti på siste delen. Så har jeg kommet inn den veien.